å se. Det er ingenting der, ikke sant? Det er helt vanlig sand. Og så skogsjord. Det er ikke noe spesielt her. Nei. Så vi får, hadde vært en kul gruppe, så du skulle se kul. Og det her, det er ikke en fangstegruppe. Det har ikke det riktige dimensjon. Du har ikke det riktige symmetri. Og det, du ser nesten at det er helt naturlig det her. Det gikk fint. Jeg har kommet til 1000 kroner ting, så jeg må ikke miste det. Ja. Ja. Der ser du kul. Liksom, hvis du tar den borte, gjør det sånn. Du har en lag med kul. Der har vi en kulgruppe her. Ja. Du har lite vold rundt. Ofte vold bruker være da du står. Men det mange, mange ganger kan være flatt du er med. Så her har du lite vold. Veldig fin. Sånn sirkulær. Og du har kul inne der. Så der har du en kulgruppe da. Ja. Jeg skal ta bilder av den nå. Og så registrere den.